drømmen om 6-timersdagen har vært virkelig på Tine Heimdal. Men nå kan det være slutt. Tine skal spare penger. Og vi må til Kristiansand. Det ble ikke noe kupp i Arbeiderpartiet sent i går kveld. Velkommen til Politisk kvarter. Ledelsen i Tine vil ikke lenger ha 6 timers arbeidsdag for de ansatte på ostelageret på Heimdal, skriver Klassekampen. Tine Heimdal har vært den eneste store arbeidsplassen i Norge med 6-timersdag, og Kirsti Bergstø, nestleder i SV, dette er veldig alvorlig for arbeidet for 6-timersdag og arbeidstidsreduksjon, sier du. Hvorfor det? Fordi Tine har vært et veldig godt eksempel. De har hatt 6-timersdag i mange år, siden 2007. Det var en sterk prosess i forkant, og det de har gjort er å ha en helt annen type medbestemmelse i praksis på Tine. Og det har jo gitt veldig gode resultater. Vi ser jo at man både har fått økt effektiviteten, man har fått sykefraværet kraftig ned. Dette er jo folk som jobber med maskiner som bråker noe voldsomt. Og man har fått trivselen opp. Så jeg vil jo advare veldig sterkt hvis Tine tror at de bare kan kutte ut 6-timersdagen og få de samme gode resultatene. Og for de av oss som ønsker arbeidstidsreduksjon og som ønsker 6-timers arbeidsdag som en del av livet vårt i fremtiden, ja, så er det jo veldig viktig å ha så gode og tydelige eksempler som Tine å vise til. Det gir inspirasjon, og det gir også forhåpentligvis en smitteeffekt. Men Tine skal da spare penger, det er derfor de vil øke arbeidstiden på Heimdal. Dere i SV vil ha 6-timersdag for alle med full lønnskompensasjon, og et sentralt argument for dere har vært at produktiviteten kan øke selv om arbeidstiden går ned. En bedrift taper ikke penger nødvendigvis på 6-timersdag. Men hvorfor i all verden skulle da Tine droppe 6-timersdag, øke arbeidstiden, hvis de ikke tror det øker inntektene? Altså det er jo der jeg vil be dem om å tenke seg nøye om, fordi at man så at når man reduserte arbeidstiden med 2 timer dag igjen, så gikk likevel produktiviteten opp med 30%. Så det betyr at man jobber mye mindre, og likevel så blir man mer effektiv. Og det handler om den typen involvering man har hatt på arbeidsplassen. At man er enig om hvordan man skal jobbe mer effektivt innenfor kortere tid. Og det er jo... Men de gjør det likevel? De har lyst til å øke arbeidstiden likevel? Det har de, og det, da tror jeg at man kommer til å oppleve det motsatte av den positive utviklingen vi har sett de siste årene. Fordi vi har sett der 6-timersdagen er forsøkt, der den er prøvd ut, så ser man jo at sykefraværet går ned, trivselen går opp, og innenfor noen områder, sånn som Tine, så er det mulig å øke og jobbe mye mer effektivt i løpet av 6 timer. Når du jobber med folk, så er det ikke gitt at man kan gjøre det. Men det store spørsmålet gjenstår da, hvorfor stanse så godt som alle forsøk med 6-timersdag da? Hvorfor er det ingen som velger det, hvis det er så fint som du sier? I offentlig sektor så handler det rett og slett om at man trenger flere penger, fordi at man må ha flere folk. Men det er jo et spørsmål vi også stiller oss fra SV sin side, når vi har så gode erfaringer med 6 timers arbeidsdag. Kan svaret være at de som sitter og er avhengig av overskudd og tjener penger, ser at vi taper penger når folk jobber kortere? Noen vil påstå det. I Tine sitt spørsmål så vil jeg faktisk spørre om det er riktig, fordi at man har så tydelige tall, og det her har jo vært noe som har hatt sterk forankring både i ledelsen og blant de som jobber i Tine, fordi at resultatene har vært så entydig positive. Og det har jo vært et virkelig flott eksempel å vise til. Når det gjelder de forsøkene som har vært i offentlig sektor, så er jo det som kjennetegner dem, er jo at de har blitt avsluttet uansett hvor vellykka de har vært. Og det er jo paradokset her, og det er jo derfor vi tenker at tida for 6-timersdagen, det er noe vi må gi flere erfaring med for å øke presset, for å mobilisere mot en 6-timersdag. Og da trenger vi ikke forsøk, vi trenger stødig erfaring. Sånn som Tine, i større grad. Henrik Asheim, leder av finanskomiteen på Stortinget for Høyre. Hva tenker du om at fyrtårnet for 6-timersdagen ved Tine Heimdal kan forsvinne? Nei, det er riktig å si kan forsvinne. Nå er det jo en diskusjon som foregår der da, mellom de ansatte og ledelsen, så det er ikke bestemt enda. Men det er klart at det illustrerer i hvert fall det som egentlig har vært diskusjonen veldig ofte når jeg har stått i debatter om 6-timersdag, og det er har det en kostnad eller har det ikke. Og det er klart at du kan si at 6-timersdag er verdt kostnaden, det kan du si. Men å si at det ikke har en kostnad, det illustrerer jo også dette at det ikke er riktig. Og som Bergstø sa nå, at i offentlig sektor så har det blitt avsluttet fordi man må ha mer penger. Ja, nettopp, det har en kostnad. Og så kan man veie for og mot på det, men jeg mener jo at 6-timersdag er
helt feil vei å gå. Fordi jeg mener at vi trenger at flere jobber, og at man står lenger i jobb, og da er ikke dette løsningen. Sykefravær er også en kostnad, og det at en veldig stor andel av arbeidsfolk går ut av arbeidslivet som ufør i stedet for alderspensjonister, det har også en kostnad. Og da tror jeg at vi må ha et arbeidsliv som i mye større grad er tilpasset folk. Fordi at det at folk blir utstøtt, at man blir sliten, det er en kostnad både for samfunnet, men som den enkelte må bære resten av livet. Og da har jeg tro på en kortere arbeidstid, sånn at flere kan stå i jobb over lengre tid med helsa i behold. Da dere satt i regjering sist, så fikk man jo inn i regjeringserklæringen at man skulle utrede og teste ut 6 timers arbeidsdag, og det endte med at Jens Stoltenberg, som da var statsminister, sa at det er 110% sikkert at ikke 6-timersdag kan bli innført. Og det er jo fordi man gjennomførte en del forsøk, blant annet i min hjemkommune Bærum, også i Bergen, man gjorde en del sånne ting. Fafo har gått om den forskningen man har som faktisk er stor, den er fra Oslo, den er fra Stockholm, den er fra Kiruna i Nord-Sverige, og sagt at de forventningene til at sykefraværet går ned, at folk står lenger i jobb, de oppfylles simpelthen ikke. Dette er forskning, ikke sånn vi tror, dette er det de faktisk har sett. Og det er grunnen til at din regjering og din statsråd faktisk, Grande Røys, la bort dette den gangen dere satt i regjering. Men hva blir konsekvensen av SVs politikk hvis de får viljen sin, innføre 6-timersdag for alle med lønnskompensasjon over litt tid da? Ja, så godt vi vet, altså vi har spurt Finansdepartementet om dette, så sier de at hvis man innførte 6-timersdag en masse i hele Norge, så ville staten i året tape ca. 140 milliarder i inntekter. Og det betyr store kutt på offentlige budsjetter. Skulle du tatt det da gjennom å øke skattene samtidig, så må du faktisk øke skattene mye mer, fordi 140 milliarder holder da ikke, da må du opp i 224 milliarder i økt skatt. Og det betyr bare at hvis du innfører dette, så er det egentlig et gedigent angrep på det spleiselaget som velferdsstaten vår er. Og SV vil, hvis de skal innføre dette, også måtte komme med en relativt omfattende kuttliste innenfor offentlig velferd. Altså, hadde det vært opp til høyre arbeidsgiversiden, så hadde vi ikke hatt noen form for arbeidstidsreduksjon. Ikke da vi fikk 8-timersdagen for 100 år siden, ikke 1987, da vi hadde den forrige større arbeidstidsreduksjonen. Og de samme argumentene som ble brukt da mot 8-timersdagen, den brukes nå mot 6-timersdagen, at det er dyrt, man har ikke råd til det, og så videre. Men det er jo et spørsmål om et veivalg, om hvordan vi ønsker at... Men du mener historien viser at skremselene fra Asheim, de stemmer ikke? Så definitivt at vi blir mer effektiv, produktiviteten går opp, og så er det jo et spørsmål om hvordan man skal fordele det som skapes av verdier i et samfunn. Og det å se for seg at man gradvis tar ut en halvtime i oppgjørene frem mot en 6-timersdag, det er jo noe jeg ønsker skal diskuteres i fagbevegelsen, fordi at det er jo partene i arbeidslivet som er med på å avgjøre fremtiden for også arbeidstidsreduksjon og tid. Kort i det, Asheim, erfaringen med tidligere arbeidstidsreduksjoner viser at det gikk ikke som du spådde. Man trengte ikke kutte massivt i velferdsstaten. Jeg satt ikke og spådde dette i 1919, da et enstemmig storting med Høyre stemte. Det var ca. 50 år før SV ble oppstartet. Høyre stemte for 8-timersdag i Stortinget. Det var et enstemmig storting som vedtok det. Men så er det sånn at det vi nå diskuterer, det er altså sånn... Men ta 87 da. Hva stemte dere da? Dere har aldri vært drivkreftet for noen ting som helst når det gjelder arbeidstidsreduksjon. Altså, hvis jeg kan fullføre, vi har altså da stemt for det da det blir innført. 7? Nei, det er riktig. Vi er ikke for det, fordi kostnaden er for høy. Det er sånn at noe av det vi lever av, det er ikke olje og gass, selv om du er mot det også. Det er altså at folk står opp og går på jobb. Og SV har nå en liste hvor de altså både skal legge den norske olje- og gassnæring, innføre 6-timersdag med 140 milliarder i kostnad, er mot alle de reformene vi gjør på nye veier eller jernbanereform, alt som sparer penger, og kommer alltid i Stortinget hvert år med en lang liste over nye utgiftsøkninger. Og jeg beklager, Kirsti Bergstø, du kan ikke som neste leder i SV komme til velgerne med et regnestykke som så til de grader faller fra hverandre. Det er bare tull, og det vet du selv. Ja, greit. Jeg hører dere er uenige om effekten her, men la oss regne litt. Asheim, hvorfor ikke øke arbeidstiden med en time da? Jo, det er jo en diskusjon som blant annet danskene har hatt, skulle man gjort det. Jeg er ikke for det. Ja, Høyre er ikke for det. Nei. Hvorfor ikke? Fordi vi heller prioriterer både en skattereform som, en pensjonsreform som gjør at folk står lenger i jobb. Det er derfor vi levealdersjusterer pensjonen. Dette er noe som Høyre og Arbeiderpartiet stod sammen om. Det er derfor vi også har for eksempel en ekstra ferieuke for de som er over 60. Det er derfor vi har lønnstilskudd. Hvor store ekstra inntekter vil en time gitt da? Ja, det har jeg ikke regnet på nå, men la oss regne litt, eller hør på dette. Høyre må øke forsvarsbudsjettet med 19 milliarder kroner i året for å nå målet om 2% av BNP. Dere ønsker å fjerne formuesskatten, senke andre skatter. Dere står bak en nasjonal transportplan som koster over 1000 milliarder å gjennomføre. Dere vil ha store kutt i... Dere vil ikke ha store kutt i offentlige utgifter. Sykelønnen er fredet.
Høyre har ikke klart å gjøre noe med oljeavhengigheten. Bruken av oljepenger øker budsjett for budsjett, og eldrebølgen kommer. Og da har jeg ikke begynt på de løftene de tre andre regjeringspartiene skal ha innfridd. Så du har vel selv problemer med å få Høyres regnestykke til å gå opp, så hvorfor ikke øke arbeidstiden med en time? Nei, altså for det første, altså noe av det som statsministeren også illustrerte dette med, at hvis vi skal beholde dagens velferdsnivå, og ikke får flere inn i jobb, så må vi øke arbeidstiden. Ja, men det svarer jo, men svar på det. Den lista her, ja. den viser at dere har heller ikke penger til det dere lover, så du anklager noen andre for at regnestykket går opp, men ditt eget regnestykke, det går vel ikke helt opp det, eller? Det er grunnen til at vi har sagt at vi både må få flere til å stå lenger i jobb. Det er derfor vi har sagt at vi må få flere av de som står utenfor til å komme inn i jobb. Derfor har man en inkluderingsdugnad, derfor har man masse tiltak for å sørge for at flere kommer i jobb. Du trenger ikke, og dessuten må vi øke produktiviteten. Det er ikke store utslag som skal til for at veksten i økonomien fortsetter å være god. Men forskjellen på Kirsti Bergstø og meg er at jeg er nødt til å sørge for at flere jobber sånn at vi kan unngå dette. Hun foreslår både kutt på 2 timer i arbeidstid og legge ned oljenæringen, og det er et helt annet regnestykke. Det er bare tull. Det som er en sannhet er at 6-timersdagen det kan være en vei for å få flere jobb. Og hvis at du ønsker at folk faktisk skal stå i arbeid til pensjonsalder, ja, så må du ha et arbeidsliv som folk kan leve i lenge. Nå er det et faktum at veldig mange er utslitt i det man kommer hjem fra jobb. Det er ikke et arbeidsliv som, det er et arbeidsliv som dere gjør mer brutalt. Vi ønsker å gå i motsatt retning. Og det tror vi at samfunnet stort ville tjent på. I tillegg så skal vi jo leve det her livet, og det er også et perspektiv i debatten. Det ble brutalt i storbyen også, Henrik Asheim. Dere fikk ikke ordføreren i Kristiansand heller? Nei, jeg skjønner at det ikke ble noe opprør i Arbeiderpartiet, så det er alltid dumt å ikke opprøre i Arbeiderpartiet. Det skal vi snakke litt om nå.